This program is brought to you by Kvaerner, Teledyne Oil & Gas, EMAS, Control Cutter and IV Offshore. Her har vi en rallybil fra Holten Motorsport. Vi prøver å vise litt teknologien vår på en litt mer folkelig måte. En bil har sikkerhetsutstyr som ABS og traction control. I borestrengen så har Tomax et anti-stick-slip-tool, som et sikkerhetssystem som beskytter nedeholdskomponentene. Det tar vekk noe som kalles for stick-slip, som er veldig skadelig for elektronikken som finnes nede i bottom-assemblyet. Det gjør også at borekroner holder seg skarpere og borer raskere og lengre seksjoner med mindre fare for feil. Lyd trekker folk, og folk trekker folk, så på det meste så ligger vi på en nesten 30 minutter ventetid for å kjøre den simulatoren vi har bak oss her. Så veldig populært, og folk liker å koble litt av det stive tekniske med litt moro og mye intern konkurranse blant kollegaer.